Bakgrunnen for dette prosjektet er Enovas engangskonkurranse som ble utlyst i januar i år. På den bakgrunnen så synes vi det så interessant ut. Vi har produkter som vi mener kan egne seg godt for en slik innovativ forespørsel som dette er. Det unike som vi har nå arbeidet med, det er at vi lager prefabrikerte vannbåren gulvelementer. Det gjør at man får en meget rask og grei installasjon, lett å frakte, og de er energibesparende. Her ser vi hvordan tradisjonell vannbåren gulvvarme legges i dag. Rørene legges enten i støp eller utfreste plater. Her ser vi hvordan en mulig ny løsning ser ut. Vannet blir ført inn fra to sider. Det testes nå på om man kan få en hurtigere oppvarming, og om man kan redusere energiforbruk ved å benytte denne løsningen. Ulike metoder for innføring av vann testes. Vi i Veidekke ønsker å være med på dette prosjektet på grunn av at vi skal bygge et nytt regionskontor her i Ås. Vi ønsker å bruke kostnadseffektive og energibesparende produkter, og da er dette produktet midt i blinken for oss. Det unike med produktet, det er at de er for det første lette å transportere. De er lette å legge, raskt å legge, og de er energibesparende. Målsetningen med prosjektet er raskere og mer kostnadseffektiv installasjon, hurtigere regulering av gulvvarmen, lavere investeringskostnader og reduksjon av energiforbruk.